Når man lager det, så er det også fint å ha en tråkkemaskin. Få tråkkemaskin til å flytte snø inn hele mønes lengde fra begge sider. Og så kjører man tråkkemaskinen skrått på hver side. De som greier å utnytte det mønet, de skaper større fart enn om det skulle vært preppet helt flatt. Over bønet, da trøa godt på kantene, så får man seg farten opp.